Mitt navn Sverre Erik Henriksen. Jeg ansatt her på Institutt for musikkvitenskap som ansvarlig for musikkproduksjonsfaget. Gjennom en lang karriere som plateprodusent har jeg vært heldig og fått jobbe med en rekke flotte artister. Dette har gitt meg en erfaring som veldig god å ha i bagasjen når nye generasjoner skal undervises jubelflinke musikkprodusenter. Musikkproduksjon handler i stor grad om å lære å bruke innspillingsverktøy til foredlingen av en idé eller en låt fra et enkelt utgangspunkt til et helt og ferdig stykke musikk. Her på instituttet har vi fått satt av to flotte studioer. Et innspillingsstudio og et dedikert miksestudio. Begge med utstyr og fasiliteter av høy kvalitet. På mange områder har det som før var vanskelig å få til, nå blitt relativt enkelt. Da jeg startet i studiobransjen, var for eksempel det å kunne produsere god trommelyd kjennetegnet på en som virkelig kunne faget sitt. Og det, mener jeg, bør være gjeldende fremdeles.